Nå er vi på vei oppover Setesdalen for å jakte rype. Her passerer vi Bygland, hvor Tore jobbet i nesten 5 år. Før jakten overnatter vi på Sølvgården hotell i hjertet av Setesdalen. Vi har ingen fuglehund, så vi må gå på støkkjakt. Støkkjakt er en krevende jaktform, fordi du må være skuddklar hele tiden. De er ikke alltid så enkelt å finne rypene. De er flinke til å skjule seg i busk og kratt. Været er uvanlig fint denne septemberdagen. Ja, vi må vel kunne si at det er en drømmedag i fjellet. Yes, grattis! Det var det. Eite! Søren, altså! Hva skal vi bare hende på det? Vi må hende på det her. Yes, ei rype! Yes! Jeg tror ikke vi sitter så nærmest spultplass at vi sitter i det kattet der, altså. Jeg hørte seg godt nok. Der. Jeg vet ikke. Det var kanskje ravnen. Ja. Kanskje ravnen. Nå er det bare det. Ja. Så det hvor det gikk her. Nei. Jeg vil jo tippe henne opp og litt oppover der. Ja. Oi.
et par skritt ut i... Åh, jeg fikk ikke gratis igjen da. Hei! Det var nesten gratis igjen. Ja. Hør en bit, altså. Du var mye full, det var her. Ja, var det. Fikk du den på film? Jeg tror, ja, jeg tror jeg fikk den på film. Jeg fikk ikke gratis igjen da. Nei! Jeg hadde på følelsen du satt den der. Denne gangen trakk krypa det lengste strået. Det er ikke alltid det er en fordel å bruke halvautomatisk hagle på støkkjakt. Sikringen er plassert på avtrekkebøylen, og det kan lett bli kluss med den. Men Tore har jaktet rype i 20 år, og det var sikkert ikke den siste skuddsjansen han får. Det er viktig å ta pauser i løpet av dagen. Uten mat og drikke duger jegeren ikke. En nydelig dag i fjellet går mot sin slutt. Det er ikke så vanskelig å forstå hvorfor rypejakten kalles for Norges nasjonaljakt.